Mitt navn er Stan. Jeg var den beste sporfinneren hos FBI Norge. Jeg var en fordømt bra agent. Helt til jeg fant vennene mine drept i en hytte i skogen. Helt til jeg fant ut det var jeg som hadde drept dem. Jeg prøvde å gjøre det slutt. Men skjebnen ville ikke det. Etter at pistolen eksploderte i handa mi, bestemte jeg meg for å gjøre det rette. Anmeld meg selv. Jeg måtte tilstå mine gjerninger. Måtte gjøre det rette for mine venner. Faen! Dette var min skyld. Jeg måtte komme meg tilbake til Hønefoss, lappe meg sammen og komme meg til politiet.
Etterretning av vold har blitt rapportert rundt i Hønefoss det siste døgnet. Politiet er på saken og vil ikke kommentere nærmere på dette tidspunktet, men oppfordrer alle til å holde seg innendørs inntil videre. Det har kommet inn meldinger om en bande som har terrorisert nærområdet, og vi oppdaterer så fort vi vet noe mer. Det kan ta en uka nå. Problemet? Bare fikk make-up. Det ser ut som du har splittet to blodkar, så later det til at du har sår helt ned til kraniet. Kan du hente bandasjen til meg? Det må vi stabiliseres. Faen! Ja, da kan du gå. Hei, generalsekretær! Hei, generalsekretær! Ingen pilling! Vi prøver å følge saken så lenge vi klarer! Når jeg tenker på smaken, uten 2-3 i fryseren føler jeg meg naken. Ja, nå endelig har jeg blitt dratt på menyen. Det er bare én konge i denne byen, ja. Vi snakker lørdagspizza, vi snakker ekte kjærlighet. Vi snakker om total fullkommenhet. Digg med ekte biff, for de små, de store og bortskjemte kidsa. Hatte på til rømmedressing, grandiosa lørdagspizza. Lørdagspizza, vi snakker ekte kjærlighet. Vi snakker lørdagspizza, vi snakker om total avhengighet.
kan lukke den ned da. Yes. Skal ta den jævlen da. Brenn i helvete, faen! Brenn! Det meldes fra politiet at den store voldsbølgen har stoppet opp. Sola fortsetter å skinne over Hønefoss. Thank you.
Ferdig! Jeg hadde gjort det samme grusomme en gang før. Og drepe mine venner igjen. Det var ikke så vondt denne gangen, kjenner jeg.